What's up? Ja vel, Convincing Clarity har vært I studioen og spilt inn et par nye sanger. Så ville jeg ha nok en musikkvideo til den, så da kom de til meg og sa Let's shoot some film! Det greit å lufte ut litt etter du har brukt den heftige røykmaskinen, som dere kan se her. Jeg testet ut den nye jibbermen til kamera, og det ble ganske smooth bevegelse av det. Det nye GoPro-kameraet mitt var vist litt videre I vinkelen enn jeg trodde, hvis du vil kikke her da. Men det ordnet seg til slutt. Yeah, that's a wrap. Så det var en liten titt på musikkvideoen til Convincing Clarity. Så hvis dere vil se hele videoen, så ligger det link under her. Og ellers så det bare å ta kontakt hvis dere trenger innspilling, video, trubadur, eller hjelp til å produsere musikk. Frog Leap Studios. Peace! Frog Leap Studios.